pre-made gutta krutt. Han spiller Murdoch han også. Femman pre-mid igjen. Third time today. Oh shit. Let's go. Knock on rett I trap min, ass. Vi rullar skjøt den på, riktig. Nei, du fikk meg faen, man! Det var nice ultra, ass. Dere traff tre stykker med ulten min, bro. Åh, der ja. I gotta go. Det kødd. Fy faen, han får han her med hukkinga, sier for meg. Fy faen. Slakta den da.
shall return soon. Oh shit! I got away! Retreanios. Nå var jeg, sto jeg der alt for lenge, Astre. I did some nasty damage da. Holy crap, bruh. I did some, Jeg kommer altså, Gå bakover, bare gå bakover, Åh, jeg traff den rett på. Der ja. Der ja! Fy faen, er alle right lane, eller? Jeg følte ikke med en gang, jeg bare gikk mot deg. Plutselig bare insta... Hva da? Take a seat, bitch! Nei! Plutselig pusha dem opp noe jævlig. Finns det?
faktisk litt gøy å game med Murloc også.